Ønsker du å opprette et nytt dokument i Word, så går du på Fil på menylinjen, velger Ny borte til venstre. Så kommer du inn i dette vinduet, og så trykker du på Tomt dokument, og så er du inne i et dokument. Som du kanskje så hvis jeg går på Fil og Ny, så finnes det masse forskjellige maler også å velge blant, hvis du ønsker det. Men i denne videoen skal jeg starte med et tomt dokument. Hvis du titter oppe på toppen, så har den fått filnavnet Dokument 4, det vil si at jeg har laget flere dokumenter på Ramo. Og det er viktig i starten av dokumentet å gi dette et eget filnavn. Så hvis jeg går nå og trykker på Fil, Lagre som, så må jeg velge hvor jeg ønsker å lagre den her. Og da er det enten å lagre den lokalt, som vi sier, på egen harddisk, eller å lagre den i skya. Jeg vil absolutt anbefale deg å lagre den i OneDrive, hvis du har en mulighet til det. Så nå går jeg på OneDriven fra min arbeidsplass, velger en mappe som jeg ønsker å lagre i. Her har jeg funnet fram til mappen min som heter Word. Om du ønsker å lage en egen mappe selv, så har du også mulighet til det ved å trykke på Ny mappe, og så må du gi den et navn. Jeg kaller den nå Word 2, trykker OK, og så må jeg huske på å klikke meg inn i mappen Word 2, og så må jeg gi fila mi et filnavn. Jeg kaller min for min første Word-oppgave, og så går jeg inn her, og så trykker jeg på lagre når jeg er ferdig. Men før jeg gjør det, så skal jeg vise deg noe annet. Den Word-fil er i filformat Word-dokument, og det er forkortet .docx, som du ser her. Vit også at det finnes andre muligheter til å lagre i andre formater. For eksempel så kan du lage til filformat PDF, hvis du måtte ønske det. Men i 99% av tilfellene så velger jeg .docx, og nå trykker jeg på lagre. Det jeg vil du skal legge merke til nå, som er på en måte en sånn sikkerhetsmargin som du kan være sikker på at du har gjort riktig, det er at nå står det mitt første Word-dokument lagret oppe på toppen. Og så lenge fila di er lagret i OneDrive, skriver du en bokstav, nå skriver jeg bokstaven A, nå er den lagret, jeg kan ikke miste den, med mindre at jeg merker teksten og kommer til å slette den. Dette lille ikonet oppe i venstre hjørne, som du ser her, er bekreftelsen på at filen lagres automatisk. Så er denne hvitblå haken der hos deg, så vil alt du lagrer bli lagret automatisk. Hvis du lagrer på harddisken, så må du gå og trykke på denne knappen Lagre fortløpende hele tiden for å få lagret det,